vi vant med å se bli klippet. Noen er høye, noen er lave, og noen er runde oppå, og noen er flate. Ja, men altså, det kan jo virkelig skulptureres. Ja, og trær kan jo formes, ikke nødvendigvis bare som hekk. Trær også, liksom. Som trær også. Så ikke også. Busk. Ja, altså, man har jo sett bilder av ekorn og alt mulig sånt. Ja, som dere, i sånne pene parker med alt mulig slags figurer i hekk. Ja. Og da er det jo kanskje noen bestemte sorter som egner seg bedre, selvfølgelig buksbom for eksempel, eller barlind eller sånt. Ja. Men altså, det er mange andre også trær og busker som man kan forme. For eksempel hvis du har en liten hage, og så elsker du et bestemt tre som du har et godt minne med for trær. Ja. Det skaper minne, altså. Men da må jeg bare si, jeg kan ikke se for meg at man former ei eik. Lett oss nå se på vårt klatretre. Ja, altså her snakker vi tre. Altså tenker, hvis du liker eik og har en liten hage, så vil jeg påstå du har et problem. Ja, men vakkert er det. Ja, for all del. Det er jo meget pent. Og så glad som ungene er i å klatre, men det er klart, da krever det plass da. Det krever plass. Har du en liten hage? Det er så mye digert at det. Er det stappfullt? Ja, det er det. Men du kan faktisk gjøre noe med det, men da må du gjøre det mens treet, fra treet er lite. Skal jeg vise det? Ja, gjerne! Herre, eiketreet her, ja. Det var da plantet. Og så var det altså så lite at det var noen som kløpt plana og kløpt over det. Og det er derfor, ja, hva skjedde? For her er to stemmer. Jo, der er det da to stemmer. Men jeg ville jo ha her treet, ikke ville jeg ha det så stort da. Nei. Men så tvinger jeg da de greiene sammen, ser du, de må vokse sammen. Ja. Ja, det har de faktisk. Det er sånn skikkelig kjærlighetstre, de er altså helt avhengig av hverandre, for ellers så blir jeg gærlig. Ja. Og så har jeg da begynt å klippe greiene inn, for her vil jeg ha rundt, og vil ha det lite så jeg kan ha, for her er det ganske lite plass. For her er jo rett og slett samme type tre som det digre. Ja, det er det. Og så er det som er litt artig med eika, det er at den har den feller ikke bladene, alle bladene. Nei. Og noen har det selvfølgelig, men at den blir gule. Ja. Og så dette av når det da, så her er det jo masse nye blad som kommer. Ja. Så da, når de kommer, da detter resten av løvet av. Men jeg får se litt lenger unna her nå. Ja, det må jo klippes, det må jo gjøre hver gang. Ja, for det, nå står det jo mye til toppen her. Ja, det må jo så det må du ta. Men, da, men ellers, for du har faktisk fått det ganske rundt, men hvordan begynte du da? Jeg begynte jo å ta toppen og de greiene som var lengst ut, og så har de jo gått litt lenger og lenger ut. Og så når det blir for stort og rundt, så må jeg krype inn og gjennom ta noen større greiene. Så da det passer i en liten hage. Ja, eiketre. Det var lurt. Og det gir nøtter, faktisk. Nei da! Men hva andre muligheter har man enn eik da? Ja, for eksempel tuja er et kjempegodt eksempel på sånn kløpping til rundform. Få se her nå. Ja. Her er tuja! Eller sypress er det vel da. Men det skulle man ikke tro at den herren her er like gammel som den derren der. Ja, men er det samme type da? Samme type, og plantet samme året i samme størrelse. Herren har jeg drivet og kløpt rundt. Derren har ikke jeg gjort noe med. Og det er jo litt sånn smak og behag. Og så hvis du filmer den grana at den her, den har ikke jeg gjort noe med, for det er en såtegran. En såtegran? Den er sånn av natur. Den er jo helt sånn flat på toppen. Ja, og den er sånn naturlig. Det samme med kuletuja. Den er naturlig rund. Den er naturlig, da slipper man å klippe, da. Ja. Ja. Men den jo kan jo bli litt stor, men... Den herren har jeg altså klippet. En nydelig, fin farge til krans og sånt, med det gul-grønne. Det synes jeg er lekkert sammen med herre, som er litt sånn blå-grønt. Kunne man ha kløpt den her edelgranen også? Ja, det kunne man. Herre er en hengelerk. Men vet du at sånne hengetrær også må klippes?
Og det det mange som ikke vet. Her en klippe jeg faktisk kvart år. Men hva skjer hvis man ikke klipper hengetrær? Ja, da det som en såte. Altså, poenget med hengetrær jo at det skal henge noe ned. Men hvis det da som en sånn såte, så ser du jo ikke at det et hengetræ. Så her også, sånn som her kanskje greina her, hadde jeg ville ha tatt. For å få det lenger ut, for å henge. Og alle greiner som går opp, dem må vil jeg ha bort. Ja. Sånn at jeg sorterer det ut, og får det til å bli som en sånn hengtre da. Men hengetre, så det skal ikke liksom henge helt ned på bakken? Jo, noen kan jo det, men hvis du aldri beskjærer det, så vil det jo da ligge bortover bakken, og da er jo hengetreet noe annet. Kan da klippe trær og busker i form. Men så er det også noe at man kan flette og ordne. Altså, det har jeg sett litt sånne regjerer og at man knøvler ting ihop så det blir litt sånn mønster. Sånn. Mm. Kan man bruke hva som helst? Noe er jo mer egnet enn andre ting. For eksempel alle typer salix. Altså, det er sånne gåsunge greier. Ja, sånn selje greier. Ja. Mm. Og de er veldig villige. Nå har vi en sånn bak oss, så er det altså en sånn bue som er flettet, og som er da, vi skal få litt bedre bilder, tror jeg. Skal vi se, her ja. Så er det liksom sånn, litt sånn på kryssetversen, så blir det en liten sånn bue herover. Ja, nå har den vært litt forsømt da, så den er ikke helt nykløpt, kan du si, og så datte en... det datte stort... tre under felling, så det knakk litt, men jeg tenker, her er det jo fint. Ja, og hvis man er nøye med å klippe det kanskje en par ganger i løpet av sommersesongen, så at greinen ikke blir så lange, du kan se opp i toppen der. For da og snære ting. Jeg vil ha litt sånn både og, jeg vet du, for det her, de vil jeg ha å flette med. Så dere har jeg jo et klipp, det var ganske mange her. Ja. Så her kan man jo lage klatre. Der har du jo klippt. Ja. Klatreplantestativ, ikke sant? Ja. Med sånne lange salgsgreier. Og da, når jeg skal kombinere både med fletting, og det egner seg ikke. Så det er mer slutt med. Ok. Så dere greiene der, de må jo da tas på sommeren, ikke sant? Så de ikke vinner å bli så store, for da blir de mer for greiene og mer tett. Ja. Men egentlig er dette her, når det er grønt på, en veldig fin og lun plass. Ja, for da har du altså ordnet... sånn at du har plantet flere, og så har du bare begynt å tvinne dem inn i hverandre da. Ja. Her er da altså, den som heter Salix daphnoides, en sånn dogpil. Oh. Den har jo de her fantastisk sølvfarger. De er så fine. Ja, de er så lekker. Og den, altså når du kaster ut jordtreet, da er her sånn at de gjerne vil blomster, så da kan du ta inn så det ikke blir så størselig. Og så er det en annen ting som er så smart. Hvis du kjøper deg en sånn grein, jeg mener et tre. Ja, et tre, ja kanskje. Men vi kjøper jo sjelden en grein. Ja, men du kan for så vidt det også på blomsterbutikk. Ja. Så da hvis du tar av og beskjærer over og under, og passer på at du har med noen sånne fine små skudd, så kan du sette det i en bøtte med vatten. Og vet du hva som skjer da? Jeg blir røtter. Skal vi se? Så her har du tatt noen greiner, sånn salgsgreiner, og så har du puttet dem i, altså de er jo blitt grønne. Skal vi se? Nei, se der! Ja, da kommer det titer røtter. Røtter ut ifra de vekstpunktene som greinen har, for der er det altså et vekstpotensial. Og da er det da så enkelt at du dytter den ned i jorda, og så blir det, da kan du lage både hekk og trær og, hæ? For et materiale! Det er nettopp det. Nei, se! Og da er trærne der klare til å plantes ut i løpet av denne sommeren. Nei, men er det mulig? Ja.
Og så, og det, ja. Det da det begynner å bli spennende. Fordi at da kan du faktisk formere trær selv. Det tar jo tid, men utrolig artig. Noen, altså sånn som kviterongen og en del andre som har frø, de detter ned, og hvis de får ro til å spire, så kommer det altså nye fra bakken. Men du kan også formere for eksempel tuja. Skal jeg vise? Ja, gjør det! Ja! Vil man jo ha en tujahekk, så jo det, det koster jo halve armen og en nyre. Og da kan man ha det som et sånt femårsprosjekt. Ja, ja, for jeg tenker, hage går ikke så fort. Nei, det skal det heller ikke gjøre. Men kom og film litt nærmere. Ja, skal vi se. Så her, her er da den der, en sånn gulgrønn, vi bare gjør ikke mer avansert. Hvis jeg da tar jeg greien som her, ja. Så river den med vilje nedover. Ja. Sånn at jeg får med en sånn hale. Jaha. En sånn fot. En fot. Da, for inni her, ja. Akkurat i overgangen her, der ligger det potensialet til røtter. Nei da! Og da ja. Renser jeg bort ja. Ganske mye. Nei. Og nå lukter det godt her. Ja, lukter, ja. Lukter du, ja. Og så tar jeg av toppen. Jeg tar av den nå, ja. Ja, så ikke det. Litt sant, bladene, ja. Eller nålene, sånn, så de vil jo gjerne ha vatten. Ja. Men nå vil det jo herren her være i stand til å supe opp noe mye vatten. Nei. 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 Så da må vi ta bort det som gjør det litt tøft for den. Ja. Vi bare har bittelitt grann. Den skikkelig spinkel. Ja. Og så er det det da at vi må ha et lite vokst medium på, for at den skal kunne stimuleres til å sette røtter på. Det kan, vokst medium? Ja, det kan du kjøpe, men du kan også lage det selv. Nei, da, vi liker jo ting vi lager selv. Ja, og da har jeg tre oppskrifter. Ja. Den ene er, vi tar den versen først. Eget spytt. Ja. Blandet med kanel. Nydelig. Ja, og det er seriøst. Ja, hvordan blander halvt om halvt, eller? Nei, det er ikke riktig, det er litt mer spøtt da. Ja. Dobbelt så mye spøtt som kanel. Kan ok, ok. Mm-hmm. Som du da dupper ned i, ja. Og rører litt rundt, og så putter det rett i jord med plast over. Jaha. Nummer to, den liker jeg best. Nei, vi tar den. Så den nummer to, det er... sånn eddik eplesidereddik en spiseskje på en desiliter ja. Vatten jeg lukter jo sterkt da ja. Ja, med vatten ja. Rører rundt og ned i jord med plast over den jeg liker best ja. Ja. Det en spiseskje honning på en desiliter vatten dere koker det opp sånn at honningen er skikkelig smeltet ja. Lett og vattnet blir kaldt. Og så dupper den ned i og lett det stå i 5 minutter. Sånn at da blir, altså honningen gjør jo at det blir rent og sterilt. Nei. Og så har du det oppe i jord. Ja. Men når kan jeg da plante ut den planten? Ja, kanskje i løpet av sensommeren. Eller han kan stå i den krukka over vinteren. Og det kan jo bare stå ut, ikke sant? Her er treet her, det tåler jo frost. Selv om det er en liten ny spire. Ja. Ja. Jeg skal vise deg noe som jeg har gjort det med. Ja. Som har blitt ganske store. Eller, de er små da. Men jeg skal vise. De er større enn den derten du har i hånda. Ja, ja, det er de. Men dette er jo ingen tuja. Nei, her er einer. Nei! Og einer er litt flott, og her er en liten gran. Altså, har du da gjort det samme med sånne små derter av den? Smart. Ja? Ja. Men hvor stor var de når du puttet dem ned? Små. Bittesmå. Altså, gran kan du jo få med gjennom kongla selvfølgelig, og frø, det går veldig greit. Einer er ikke så lett, men den er altså... gjort maken med. Så du kan rett og slett bare tenke deg å gi bort sånne i presang da? Til folk som flytter inn i et hus eller noe? Ja, men heran, for å se det, være helt ærlig, de har stått i 2 vintre, så det tar litt tid. Men nå tenker jeg i år, så vil det bli litt mer fart på dem. Nå skal jeg potte dem om så de får litt større jord da. Men da tenker jeg,
har man, altså det da noen typer busk og kratt som da går fortere med? Ja, det det jo. Ja. Dette her jo lavendel. Det, har du gjort det samme med en lavendelstelk også? Nei, det da frø som... Ja, det frø, ja. Lavendel, den kan jo frø seg. Ja. Så her en lavendelbusk, og her en sort som tåles kjempefint I Trøndelag. Åh! Oh! Ja. Den heter mustard, og den lukter nydelig og Ja, det lukter allerede egentlig. Ja. Men for du kan ikke gjøre det med sånn med det trikset med den foten og vokstmedium og sånt? Jo, det kan man også. Det kan man? Ja. Åh! Det her det ikke så godt å se det på herre. Nei, hva dette? Nei, vi har litt lite kalk, så vi må ha på litt, litt mose her. Så, ja. Men det altså en selvsådd kviterogn. Og de villige til å få til selv. De vokser ganske fort. De jo så fine, de trærne. Kan man lage en hekk og form og styre og stel med en kviterogn? Ja, det kan man, men det et sånt tre som ikke blir så stort, så det egner seg egentlig ikke så veldig til. Men det bare fint I seg selv. Det bare fint I seg selv. Ja. Men du kan ta, se som her. Her her. Ja. Også en sånn salix, en sånn selje. Ja det? Ja, ja, ja. Så den fikk lov å stå opp, og så begynte jeg å kløppe opp I toppen. Det viser. Så du har rett, her en her har du laget selv? Ja. Her en her da klippt her. Ja, det den, for den ikke skal gangen, ha... Bare poppet den, ja. Og så har jeg da tatt bort dem som prøvde seg utenfor. Du har stammet opp den. Ja. Ja. Så når den grønn, så jo her den her fin. Men den må jo klippes, for den ikke naturlig rund, sånn som kuletuja eller såtegran eller sånt, ikke sant? Ja. Så her den må jo da klippes, faktisk. Ah, du, det kult. Ja. Men hva med gjødning til alt sånt? Vekst det fort der da? Ja, men det, ja, det gjør det jo. Men det kan jo gå, det kan jo gå på at det blir for, at altså, det blir for, det vokser for fort. At, at, ja, det får tid til å forme seg, liksom. Ja, og så blir det at treverket, altså det blir samme stabiliteten I, så lite grann, det klart, det fint. Men en gjødne jo, det jo diskutert om man skal gjøde en skog. Altså trevirket blir jo dårligere av det. Ja, det sant. Så selv om man ikke ute etter trevirket, så vil man jo at det skal være, det skal ha en, det skal tåle en vind, og det skal tåle en storm. Så hvis man da gjødende trær for masse, så knekk dem I stormen? Nei, det kanskje de ikke gjør, men, nei. Men, vi skal gjødende trær, men ikke sånn som vi gjør med blomster eller grønnsaker. Nei. Okay.